Er det noen sånn, sånn åpenbare kulturforskjeller, arbeidsmetodikkforskjeller mellom NRK og VG? Hva er liksom noe du merket med en gang, eller som er veldig sånn forskjellig fra de to største mediehusene i Norge? Ja, det merker jeg det, og det kan godt hende det forandret seg helt nå. Men da jeg gikk til VG, så synes jeg det var påfallende og veldig hyggelig at folk tok seg tid til å si hei. De sa sånn legender som jeg hadde sett byline på, ikke sant, i avisa. Hei, ja, det er du som er Tor Erling, velkommen til oss. Oi. Det fikk jeg vel aldri i NRK. Aldri hørt NRK. Nei. Det vet jeg ikke om det er sånn nå. Det er jo sånn, ikke sant, hvis du jobber i en liten redaksjon i NRK, så er det jo annerledes. Men nyhetene den gangen var liksom så svært. Ikke sant? Og jeg var, ja, hvem er du liksom? I NRK så er det hei, hva, nei, er, ja, hva er det du vil? Eller bare et blikk. Nei, det er vel ikke over skjermen. Sånn. Det er ikke riktig. Det er ikke riktig. Det er et varmt, fint sted å jobbe i NRK. Kaldt bygg. Ja, det er, bygget er litt kaldt. Det er jo et gammelt nazi-sykehus. Sånn. Sånn at, det er et gammelt nazi-bygg, for ja. Ikke rart det er kaldt. Nei. Spøker det. Ja, sånn at... Ja, okay, så er det sånn der, det, på lag, det der å være på lag, har jeg vært mer av i VG, ikke sant? Når du ser sånne byline-rekker på 5, 6, 7, 20 navn, så er det ikke fordi at alle de 20 jobber intenst med samme sak, men en har tatt en telefon, en har gjort det, og alle som har på en måte bidratt, de skal få være med på den byline-rekka da. Alle skal med, og plutselig så havner du der uten å ha gjort noen gang, fordi at folk er bare reise. Men den kulturen er veldig bra, og det er fordi VG var en avis som hadde tekst, det var ikke noen ansikter. Det var ikke noen profiler. Ikke sant? Det var journalistikken som var i fokus. Og så har jo også VG da forandret seg, ikke sant, til at vi har VG-TV-kanaler og podcaster og profiler. Og blitt mer proffer på det. Da, som at det har forandret seg. Og så har liksom da, utfordringen er å holde på den gamle, gode lagfølelse-tingen. Veldig interessant. For du husker jo NRK, det, altså er det et sted som har veldig mange lag, så er det jo NRK, altså det er radiostasjonene, føles det. Det er sånn, til og med Peter hadde jo to lag, det var et P3-lag i Trondheim og et P3-lag i Oslo, som var nesten konkurrerende lag om sendeflater, og som ble mer sånn samarbeidsrett hvert. Og de som jobbet i Oslo var de kule, mens de som jobbet i Trondheim var ikke så kule og sånn. Ja, jeg tenkte alltid jeg kom inn på Trondheimskvota, jeg var sånn, det var lettere å jobbe i Trondheim enn i Oslo, liksom. Ja, ikke sant. Men så var det mellom radiostasjonene, der har du også lag da, P3, P1, ja. Og så er det jo radio og TV, og så har TV har jo sine lager under der, og det har liksom vært en evig lang sånn NRK-greie, hvordan man skal få, og det er sånn der som jeg tror jeg har sett på sånne undersøkelser som NRK alltid har prøvd, det er sånn jobbe på tvers, det er, den der, det er den vanskeligste tingen i NRK, hvordan man skal kunne flytte arbeidskraft, og fordi alle er jo bare på sitt eget lag da. Sånn mediepolitisk da, ikke sant, eller sånn bransjetankegang da, hvis NRK knekker den koden, at de klarer å jobbe på ters. Da er alle fucked. Så er alle fucked. Da må du privatiseres. Ja. Men, VG, det nærmeste jeg kom til lag, er vel kanskje, du var kanskje med i den der, at VG var sånn, det er papiravisen, og så er det VG.no. Ja, det var to nesten sånn, to arbeidsplasser, eller? Ja, stemmer. Det var to selskaper, ja. Ikke sant? Så man skilte ut VG Multimedia, som var VG.no. Så var det et eget selskap som var eid av VG. Og så slo det seg sammen. Og så skilte vi ut VG TV, som et eget selskap. Og det er det fortsatt. Så det er sånn, det er et lag. Men for at VG TV skal funke, så har de på en måte trengt ressurser fra VG og sånt. Og nå er det sånn, det der snur seg, liksom. VG.no er mye mer viktig enn papiravisa sånn utad nå. Og på en måte gjennomslagskraften og det som folk leser aller mest, ikke sant, er jo VG.no. Selv om vi tjener mest penger på papiravisa, faktisk. Men Fortsatt så er det vel sånn, det er rundt 50-50 nå, da, det går litt opp og ned, men det er en pengemaskin det. Og så er det mer og mer TV da, mer og mer TV-innhold som brukerne vil ha, ikke sant? Og da må det, nå må alle levere dit. De prosessene er kjempeinteressante, men alltid, da jeg begynte VG, så skjedde det noe, så dro vi jo to team, ett fra papir og ett fra VG-nett. Ja, det husker jeg det ble sagt.
mens NRK drar ut med 6 team. Ja, de drar ut 2 busser og 4 hømmer. Ja, ikke sant, for det distriktssendinger, du har lokalt, og du har, det jo sånn TV og radio og alt mulig sånt, men nå det ikke sånn at nå sender vi bare 1 team, og gjerne da med en VGTV-fotograf, ikke sant? Mm. Men noen andre ting da, som sånn store forskjell mellom NRK og VG? Det tror jeg også har. Jeg har blitt likere nå, da, men det er jo på en måte dette jaget om salg og tall. Da, ikke sant? At det er en kriterie av at du skal bli lest, og du skal selge avis, og du skal ha klikktall som er gode, uten at det skal gå på bekostning av innholdet eller presentasjonen. Da. Men det tror jeg NRK styres mye mer av nå. Mm. Ja, ja. Og så er jo folk i NRK litt mer misfornøyd med lønnen seg i forhold til VG-folk. Ja. Eller er det alltid et sånn VG, er det på uansett hvor man jobber, så er det et kjas og mas med lønn, eller? Ja, det er det jo. Jeg har vært klubbleder i VG på heltid i 4 år. Ja. Hva innebærer det? Topptillitsvalg, da. Altså, som fagforeningsleder for Norsk Journalistlag i VG. Og har jo forhandlet lønn på vegne av alle sammen og sånne ting. Lønna i VG er god, den kan jo alltid bli bedre. Er det ikke markedsledende, eller er det Dagens Næringsliv og den gjengen der? Ja, det handler litt på hvordan du regner, for at det er eldre folk som jobber i Aftenposten og Dagens Næringsliv enn i VG, ikke sant? Og eldre tjener mer enn yngre og liksom forskjellig, men den er høyere enn NRK i hvert fall, og det som bør det kanskje være, ikke sant? At en kommersiell bedrift som VG, som har tjent bøtt vis med penger, ikke sant, opp igjennom skal også, det kommer noe til de som er ansatte her, mens VG, nei, det NRK som er finansiert av staten da, eller av skatten til folk, så skal ikke lønningsnivåene være så høye heller, selv om de stiger i NRK også, og det er bra, for det at vi har et samfunn hvor ja, lønningene går jo opp, og så er det en sånn indeks som går opp, liksom, så det, du kan jo ikke holde det nede. Mm. På et eller annet tidspunkt så kommer alle til å tjene 1 million. Mm. Ikke sant? Men og sånn er det. Mm. Men det er fint. Er det noen arbeidsplasser hvor folk er liksom storfornøyd med lønnen sin? Nei, artig, og det tror jeg ikke det skal være, for det skal være sånn, det er jo en sånn drivkraft, ikke sant? Hele tiden. Så du tjener jo i det vakuumet du jobber i, ikke sant? Sånn at, ja. Men det er i hvert fall mye misunnelse. Det er sånn der folk som ikke jobber i media sånn nå, er det noe journalister og mediefolk er opptatt av, er hva andre mediefolk tjener. Og, ja. Ja, jeg opplever det da. Og det er veldig mye sånn sammenligning med folk som da, og det argumentet ikke jeg kjøper, sånn, de gjør akkurat samme jobben som jeg gjør, bare et annet sted, og tjener 200-300 000 mer. Mm. Så da tenker jeg med en gang sånn, ok, men den journalisten er kanskje mye flinkere enn deg da, eller har mer erfaring, og det er sånn, man, ja. det er sånn lønn for likt arbeid, det er sånn der, hva finnes det noe som er likt arbeid da? Altså, innenfor liksom journalism, og du vet jo noen dager hvor du jobber 200%, og du vet du har dager hvor du jobber på 40%, sånn arbeidsinnsats, ja. Det der blir jo aldri tatt med regnskapet da. Nei, men du jobber jo en bedrift da, og det er jo bunnlinja, liksom, og resultatet til bedriften som styrer mye av det der, ikke sant? Mm. At en lokalavis, du jobber jo rev av deg i en lokalavis, men du tjener ikke, avisa, bedriften tjener ikke så mye penger som klarer å gi deg så mye lønn da. Mm. Som for eksempel VG da, ikke sant? Som har et mye større inntekt da. Det er sentrale lønnsøkninger, det er ikke sånn at man går til sjefen sin og så og hever lønn av det, eller er det både og? Det er både og. Det er sentrale lønnsforhandlinger for alle journalister i Norge. Da for eksempel, hvis du da ender opp med 5000 kroner ekstra i lønn, så får alle journalister som er medlem av Norsk Journalistlag den lønnen, og så er det lokale forhandlinger i hver bedrift. Ja, riktig. Og hvis du ikke er medlem av journalistlaget, som nesten ingen journalister ikke er, så kan du jo forhandle din egen lønn, da. Men stort sett så er det som på en måte man forhandler for de andre.